Behind closed doors, I'm a fool for your love. Hallo sammen, mitt navn er Marius, og en helt ny video. I dag, som dere ser, spiller vi på mappet Pokémon Go. Og ja, her har vi en gym da, med en Snorlax i CP2, tenker jeg. Og her har vi da Pokestopp, men i hvert fall, det er en gym i midten. Jeg får ut på at det er fire øyer. En der, en der, en der og en der. Det er gym i midten, det er Pokestopp siden som er iron på. Så ja, la oss bare hoppe i der. Vi ser, håper han ikke du den her står i veien helt, for han... Jeg har opplevd nå, hatt en del games der, har teammates har stått i veien, eller stått i den der, hva heter det, blonds, nei jo, blondsspåen, det er litt trist, men sånn kan det gå. Ok, så, satser på at speedbuilden min går fint, det gjorde den ikke, det var fint, det går helt fint. I hvert fall, jeg er i hvert fall Team Instinct, fordi jeg er Team Instinct in game også, jeg er level 21 nå, snart, jeg er 60.000 XP fra level 22, så... Se frem til det, og at det kommer videre fra det veldig snart nå. Jeg skal... Nå er faktisk... Det her er faktisk en fredag min er kommet, og Morten er jo hos meg nå, faktisk. Når jeg tenker meg om. Eller veldig snart i hvert fall. Etter min har kommet ut klokka 9 på morgenen, tror jeg. Så er kanskje ikke Morten hos meg enda. Men han kommer i hvert fall til meg ganske snart. Og det blir veldig nice, synes jeg, kanskje. Eller synes jeg kan være veldig kult. Oi, han har bygget opp på den der. Ja, ok. La oss prøve å hoppe at... Håpe. Ikke hoppe, men håpe. At han her får tak i noe bra støff, eller at han får bygd seg til siden, så gikk han kanskje på å ta senga til teamet ved siden av oss, og jeg satser på det, jeg bare hopper ned, og så bare... Der da, ok, nice, ok, oi, lol. Ja, vi beaster da, vi er jo sykt gode da. Niklas, jeg føler at jeg og du er sjelevenner, altså, vi har gjort det dritbra da. Ok, sånn, la oss håpe på at vi får litt greit støff her også. Ok, sånn. Oi, nei, ikke vi så opp den. Jeg vet sånn, jeg trenger også en pickaxe. Det er sånn. Få en akten pickaxe. Freaking, ok. Sånn. Og så er vi sånn, der har vi Ultimate Apple i gang, ja, så her. Det er supert. Da har vi i hvert fall et veldig greit team her nå, så vi kan prøve å jobbe litt med. Ok, han her da. Han var jo... Ok, da var han, da var Instinct ute. Du vet folkens, Instinct, det er outdoors team, så de går ut først. Nei, jeg skal ikke si at det er så tid så bra like her. For jeg har egentlig ikke peiling i det hele tatt, så jeg bare... Oi, shit, jeg har satset på det beste. Og satset på at alt går bra, egentlig. Oi. La meg hoppe på at vi kan ta... Vent, er det her Valor? Dette er ikke Valor. Oi. Oi. Oi, ja. Ok, sengen er også tatt faktisk. Ok, så Mystic er tatt, ja, for det er ok, greit, da altså. Ok, det er supert da, da kan jeg droppe Mystic. Og så kan jeg droppe Neutral. Da går jeg bare rett til Mystic egentlig. Men i hvert fall, folkens, det jeg håper på da, er at jeg og Morten kan filme Pokémon. Jeg og Morten skal filme Pokémon Go nå, så skal vi filme... Oi, shit. Jeg og Morten skal filme Pokémon Go, og skal filme forskjellige challenge-videoer. Så det kommer veldig spennende å se. Hva vi kan få ut av det da, eventuelt. Så det er egentlig målet mitt, å filme masse greier, kule ting med Morten. Og satte på at det blir ganske bra, jeg håper det blir ganske bra, jeg har veldig tro på det også. Så ja. Ok, la oss hoppe inn her og prøve å hoppe oss opp til en liten Pokestopp her borte. Vi må spinne rundt. Sånn. Satte på at vi kan ta senga til blå her. Han døde ikke sånn, nei, ok. Det får gå fint, det får gå helt innholdens. Mystic, Mystic viser motstand, det ser jeg nå, altså. Mystic viser veldig motstand her. Det får gå fint, det får gå egentlig helt superdupert. Ok, her har vi faktisk en gull, ja. Ok, super, takk jeg lager med bud, da. Sånn. Håper de var til meg, ellers så bare beklager jeg til en som hadde eventuelt. Ok, sånn her. La oss håpe på at vi kan, nå har vi en bue da, vi har en bue nå. Og vi har egentlig ganske greit med iron, så vi kan også lage oss ett sverd, en chestplate, og så kan vi lage oss en rod. Ok, sånn, og så gjør vi sånn, da har vi i hvert fall greit med gear sånn. Kan vi prøve å hoppe opp siden mappet, nei, lage siden oss, ok. Jeg tenker jeg kjører kanskje en runde bare på denne personen, jeg var så vanskelig å filme på, men jeg lover at det blir litt spennende, eller at det ikke bare blir sånn her, eller at det ikke, jeg skal håpe for å prøve å gjøre runden best mulig. Men når blir rundesenga tatt, så kan vi ta en runde til, folkens, ellers har vi et annet map bare, jeg vet ikke, vi får se litt, vi får egentlig se litt, men vi kan prøve å bo her. Åh, bomma, ok, vi bomma. Vi får se hva vi gjør, folkens, fordi å få ut en kjapp video, for det føler jeg ganske deilig, bare sitte og chille, bare snakke, bare chille maks, egentlig. Oi, shit. Det var så close. Nei, åh, det var så sykt close, jeg blir, åh, ok, jeg blir skikkelig redd der, åh,
Ok, så la oss bare håpe på det beste. Når vi gjør sånn, og så gjør vi sånn, så driter vi i mat, så bare stikker vi rett over til over til blå der, prøver å ta han, ta ut Mystic. Mystic, ikke Mystic, men Mystic. De er ganske greie, altså, i hvert fall i Minecraft her, og han siste der her borte, han jeg prøver å ta. Hvis jeg visste Ultimate Apple, klarte å ta han uansett, det var fint. I hvert fall, ja, folkens, jeg tenker vi runder av der. Jeg vil få ut en, jeg vil heller koste meg nå, prøve å planlegge med Morten nå. Og så skal jeg og Morten lage noen fete videoer, challenge-videoer av eventuelle... Fikk jeg snappe av en jente i klassen min? Ok. I hvert fall, jeg og Morten skal lage litt forskjellige videoer nå, snart, i hvert fall. Nå er jeg på skolen, antageligvis, og etterpå det, klokka er rundt 3, så kommer Morten til meg, og da skal vi filme forskjellige ting. Vi skal filme Pokémon, vi skal lage challenger, masse kule challenger, det kommer en veldig kult start, folkens. Så stay tuned for masse kule videoer, så snakkes, folkens. Husk å spille Pokémon Go, folkens, det er dritmorsomt spill. Og spille Pokémon Go på Pipir også, det er dritmorsomt det også. Så ja, folkens, hashtag Team Instinct er best i kommentarfeltet. Hvis dere liker Bed Wars og Pokémon. Så ja, folkens, da snakkes vi, folkens, en hel video. Husk å abonnere, og husk å legge en like. Og så må du huske å kommentere en challenge hvis du har dette med Morten, så skal vi prøve det fort det. Så snakkes vi i en helt annen video. Håper du har en kjempefin dag videre, så snakkes vi. Ha det bra. Nei, nei, nei.